Hei og velkommen til GeoGebra 6, hvor du skal skrive inn funksjonsuttrykk i programmet. I denne videoen skal vi gå gjennom hvordan du kan skrive inn disse tre funksjonsuttrykkene du kan se øverst til høyre inn i GeoGebra på lettest mulig måte. Så la oss sette i gang med å se på det første funksjonsuttrykket. Funksjonsuttrykkene skriver du inn i inntastingsfeltet her oppe til venstre. Vi begynner da med f av x, hvor f'en er navnet til funksjonen. Denne skal rett og slett bare være en 5. Da kan vi si at linja begynner med en gang du skriver, og x. Så etter hvert som linja blir til, så kan du også kontrollere om funksjonsuttrykket er riktig. Når du har skrevet inn det du skal, trykker du enter. Videre så er det slik at før vi begynner å skrive inn neste funksjonsuttrykk, så kan du trykke på den knappen som er ved siden av her. Den vil altså skjule linja enn så lenge. H av x, altså funksjonen ved navnet h, er da x opphøyd i annen. For å få opphøyd i annen, så må du bruke denne tasten her. Hold inne skift, og så finner du tasten hvor dette taket er på tastaturet ditt. Hold inne skift, og trykk på den tasten en gang. Nå dukket det ikke noe opp, men det gjør det ikke før du da har tatt og tastet inn tallet ditt. Og her har vi da h av x er lik x i annen. Trykker enter for å legge den inn i programmet. I likhet med forrige funksjon kan du trykke på den grå knappen her. Kanskje den har en egen farge i din GeoGebra, men den vil altså skjule da funksjonen, sånn at det er ryddig når du skal skrive inn neste. Vi skriver inn g av x er lik, og her kommer vi til et mer avansert funksjonsuttrykk. Dette er viktig å gå steg for steg og være nøye i det du gjør. Funksjonsuttrykket starter med minus, 2, og så kommer kommaen. Når du kommer til kommaen, så er det viktig at du husker at i GeoGebra så bruker vi punktum i stedet for komma. Grunnen til det er at i enkelte land så bruker vi punktum i stedet for komma, og Norge er et av de stedene hvor vi bruker komma. Men GeoGebra vil at vi skal bruke punktum, og hvis du bruker komma, så får du en feilmelding. Vi bruker punktum 6, x, og så tar vi opphøyd igjen, shift og det taket, og trykker 3-tallet. Nå kan du se at det blinker ved siden av 3-tallet der jeg skal skrive videre. Så hadde jeg skrevet for eksempel pluss videre nå, så hadde plusstallet vært oppe ved 3-eren. Det skal den ikke være. For vi skal ha den ned på bakken igjen, og da må du trykke piltast da til høyre. Pluss 49, x opphøyd i annen, pil til høyre, pluss 33, x, pluss 3, 9, 8. Her kan vi se at nå plutselig forsvant den linja vi hadde her. Men vi kan fort kontrollere, er alt riktig, minus 2.6, x i tredje, riktig. Pluss 49x i annen, riktig. 33x, riktig. Pluss 3, 9, 8. Så her er alt riktig, og trykker vi enter, så er den også gjeldende. Her kan vi se utifra funksjonsuttrykket at konstantleddet er veldig høyt. Det vil si at vi mest sannsynlig finner da grafen lenger opp. Flytt grafikkfelt, ta tak i den. Her kan vi se at bildet på siden blir ødelagt, fordi at den også justerer seg. Men her kan du se at her fant vi grafen vår. Husk at det er alltid viktig å justere aksene på denne måten for å få fram grafen, slik at den får vist det den skal. Lykke til i videre arbeid med funksjoner i GeoGebra.